Tei chapen nu, man kan se det så som det har gjort, og så der finnes jo en danska... Og så er det bare som dette nye til Sabala, men han skjøt. Etla, det viser i hvert fall til Avenjaren, hvor rettelig han ikke var sida. Så er det i rom til Sabala. Bare som dette sendte til Vildalet nye til Oppdalfinsberg, og for jeg lagt han i rom ved Høkrabøynen. Og her er det altså Sabala ved Handarstong som skal være skallabolten inn i malet, men han skallabolten bort ved Suinau. Han nøysene kan være førerfri av Løya, nå ser Vestur til okkurs Øvanta her ved Djúpur i dag. Bolten inn til Mosbo, han knaller til! Og så hever han Lako i 8-0. Bolten blir spalt inn til Mosbo, som kommer å standa i Høkkelsøy og i Bråstøynen. Og han smekker bare til. Det var räcker i motsatt stång och bättre för stångsta och in. Malmskrubber nummer 6. Litvin. Jesper och så är det nu mittlen från Jonn. Johan Ströstad öl över fyra, räcker stångsta. Han prövar alltid att hitcha, vet om han kan spela in om. Men det här är skjutlöden här är i ordentligt att vara stöve. Och så knallar han till Kjolver och räcker stångerna. Halt i helter inte, vi ser ska vara kritiker att Sabala placerar sig Noel i stövna. Han kommer... Ja, så betyder det inte att förfyrta och spelarna är före till... Torka och kajarna före till HP. Nu kanske bright. Så kör balten in till Sabala och till han! Lite balten och pumpar mannen! Johannes Bjerstalli, Jackson i Høkkelsøye, dribler Jackson ut formans, spiller han inn til Sabala, og Sabala han lytter han så hektelig av på malmannen til Norskje Vester. Det er sin som spiller han alt rom, her er det Mosbo og Mikkelsen som fører sted. Han knaller inn på den veien, og vi antar stånd kommer Jonn. Så Østner Lekjan i fire. Välja att spela slott. Ronny till Jasper. Jasper Reynso möter närmast åt nu, men Mattias, han är en örn i Malmön. Kommer väl för det här är då Jonn Johannessen vid fyra stång. Åtte teker ett hoppaspark i Höckersöje till kommer inskrua. Jonn Johannessen vid Fyrestång 3-0 till KI. Ja, och vi snackar om, eller jag vet inte om vi snackar om det, men kanske hever han själv. Så är det KI. Åtne och Jonn fixt vid hallen till Johannes. Vi är ute efter till Jakob som nu startar i Vinstraborg. Infyre bantet efter i mittlär förre. Och så är det René Chagy Johansson vid Vinstraborg någon som knallar till, men... en god bjergjeng fra Silas som hever nok så stått skott bra at han la i og da reagerer på han og dette løser han fullt og 2-2 her er så er det 50 minutter og så er Mosbo han knaller til og til her er ståndsjene jeg halte at Silas bjerger i ståndsjene for han gjør så hot og spørs og et fint skott fra Mosbo Mikkelsen, han høkker til. Drever oss under venter og teks og Ronny Vissar. Skal Ronny spille fram til Janus Jens Fersh, orket fætre om alt og fisse efter, men balten ender etter til honom. Så er det tighter i fire. Hvor kan han være her? Til balten etter nye til Håkon Eberson, han spekler til vi vinstrabøyden, men... Johannes og Ferran Balten, kan han lette han i malen? Nei, han legger han på hent og bom. Så er det ut til at toppskytter Ferran, og nå er det alvorlig til Erik Hatter. Vi har en fantastisk takling som vinner høyene her. Ligger å vene seg, så er det åttende som skal sette Balten i malen for KI. Men han likte Balten så pom. Han tar hånd. Det er en Eile Føvason som kjører noe eller noen fattelig takling med til Høyna Vansdal. Så er Patrick.
Og så fyrer til Atta, Atta er vi i Høkrabøymann. Mikkelsen. Bygge og Mitchell, og så er det Teitor, han skjuter i stuen etter. Og så er han i høver damer en stekka testen for søste her, og... Til